Takk, president. Jeg må jo si at jeg synes det ganske underlig å høre påstandene om denne bussturen. Jeg har altså vært med på denne bussturen selv. Det får jo en stor plass i kveld tydeligvis. Jeg kan ikke kjenne meg igjen i de klagene som har kommet på den delen av bussturen i Vestfold som jeg var med på. Så var hun mer opptatt av å høre på folk og snakke med mennesker. Det også litt snodig da å tenke på at den tiden som Erna Solberg var i regjering, så var jo akkurat de samme menneskene som klager på at hun klaget på regjeringen, som da klaget på hennes regjering. Vel, president, jeg mer opptatt av næringslivet vårt, og at vi har et godt næringsliv som har forutsigbare rammebetingelser. Et næringsliv som har mulighet til å vokse, skape verdier og arbeidsplasser. Et næringsliv som bidrar til fellesskapet. En av lærdommene vi bør sitte igjen med etter pandemien at vi må ha et næringsliv som tåler nedgangstider. Økte skatter og avgifter ikke løsningen slik regjeringen og SV nå legger opp til. Også næringslivet kan overbeskattes. Det viktigste vi kan gjøre for landet vårt, velferdstilbudet og hver enkelt av oss, å utvikle et blomstrende næringsliv. Det må være enkelt å starte og drive en bedrift, og det gjennom private initiativ vi skaper arbeidsplasser, skatteinntekter og velferd. I dag ser vi mange bedrifter som sliter. En rekke bedrifter som haltet seg gjennom pandemien, står nå i fare for å gå konkurs som følge av høye strømpriser og andre kostnader. Strømstøtten kom for sent og treffer næringslivet for dårlig. Bedriftseiere ser at verdiene de har bygd opp står i fare for å bli borte. En konkurs rammer enkeltpersoner hardt, uansett om de taper alt de har spart opp, eller om de ansatte og mister arbeidet sitt. Skattetrykket har blitt for hardt. Det lett å le av milliardærene som flytter ut av landet, men det et signal om at skatteskruen strammet for hardt til. 53 milliarder kroner i økte skatter og avgifter svekker norsk næringslivs konkurransekraft og mulighet til å investere i ny teknologi og i nye produkter som vi alle skal leve av i fremtiden. Økte skatter slår tilbake på vanlige folk. Økte skatter skal betales. Det betyr at prisene kommer til å gå opp, og vanlige folk sitter igjen med regningen. Vi må bli mindre avhengig av oljen. Derfor må vi legge til rette for at næringslivet kan skape grønne arbeidsplasser og en mer bærekraftig fremtid. Skal næringslivet få til det, må de gå med overskudd. Vi må føre en politikk som gjør det attraktivt å være gründer, en politikk som får folk til å satse på arbeidsplasser i Norge. Vi i Høyre arbeider for at Norge skal være mulighetslandet, et land hvor alle har mulighet til å lykkes, uansett bakgrunn. Det skal være dine evner og innsats som avgjør hva du kan oppnå, ikke hvilken familie du født inn i eller hvor du vokser opp.